Første gang utenfor Sarpsborg, om det kan si. Men hvordan har overgangen til Stavanger vært da? Vi har snakket litt før, men nå har det liksom vært der litt av sted. Det er et halvt år. Samlet inntrykket litt, ja. Ja. Ja, nei, det har vært bra det også. Det har vi tatt imot med åpne armer og... Har du kjent folk rundt her også, det hjelper jo veldig på det, så bor jeg med kjæresten nå, så det hjelper også litt å ikke være helt alene. Ja, ja det fint sted også, herregud. Absolutt, ligger i nærheten og sentralt av alt. Ja. Hva er på en måte største overgangen, synes du, i forhold til det å skulle sparta og i Stavanger da? Nei, det er vel det at du blir jo utfordret på at det er et annet spillesystem og andre folk rundt og litt vekk fra det trygge du har vant til, liksom. Det blir jo, jeg kaller det trygge, for det liksom der du alltid har spilt, da, det blir jo vant til, du vet hva som går og gjelder, og her må du liksom trå til med en gang og vise hva du er god for. Og selvfølgelig det er helt annen ting det, sånn at jeg følte på det. Ja, og du og Tommy, du har jo vært der flere ganger. Ja, jeg har det. Jeg er vant til sånn det er der, og prøver å gjerne hjelpe Christian litt inn i det i starten her, og godt for han at du kan vare for sarpingen fra før, så nå er vi tre, og vi tar god plass i garderoben, så... Ja, for vi snakket utenpå kamera at det er litt sarpendialekt i garderoben nå, at alle sier hella, og det er, ja, det er folk vi får virke her. Ja, det har blitt sånn. Vi kødder litt ekstra, og det er hella, gutter, og litt sånn på morgenen, altså, nå hører noen av Oslo sang gutta komme, hella! Jeg gjorde litt morre ut av det, ja. Så det, vi har jo sjekt, det er en sjekking. Mm. Cup-sesong må jo sies. Startet ikke så bra med Oilers. Hvordan var det å
når vi vet at Ole skal på en måte være der oppe, skal dominere ligaen egentlig. Ja. Det er jo det som er målet ja, til klubben. Og så er man omkring på den siste plass etter noen kamper. Hvordan var det for dere? Nei, altså det var kanskje det vanskeligste jeg opplevde som hockeyspiller. Sånn, særlig fra å være i en klubb hvor du har høye forventninger. Du forventer å være på topp, og sånn skal det være også. Jeg mener, er du så privilegiert at du får lov til å spille i Stavanger Oilers, så skal du også ha et press på at du skal vinne. Og det startet tøft, kan vi si. Det gjorde det, men det viktigste for meg er egentlig måten vi klarte å komme ut av det sammen på. At ikke det var, det er ikke noen enkeltprestasjoner som fikk det her til å snu. Det var at vi samlet hele gjengen og klarte å snu det nå. Nå har vi kommet oss opp på en fjerdeplass, eller hva vi er for nå. Ja. Men det er ikke langt opp i hvert fall. Og det at vi klarte å gjøre det sammen som en gruppe, det er egentlig det jeg er stolt av. Og så tror jeg det kommer til å bli veldig bra. Til slutt, jeg tror når vi sitter her, håper du tar en tur opp i april igjen, så tror jeg at det kommer til å sitte to glade sarpinger her, mest sannsynlig med en gulle på huet. Så jeg er veldig trua på det laget vi har, og vi blir sterke i motgang, og sammen så blir vi enda sterke. Men du, så merker du på en måte presset fra omgivelsen her på en annen måte enn hjemme, om det er på siden, så kan du satspå på hjemme fortsatt? Ja, målsetningen her er jo å ta gull, både i serien og i sluttspillet, så du merker jo det presset når du får et sånt start som vi fikk nå da. Så du kjenner litt mer på det enn du gjorde hjemme i Sparta da. Det var liksom ikke... Det var ikke gullambisjonen der? Nei, det var ikke helt det. Det var liksom... spille og ha det moro, og så tar vi det vi får, liksom. Vi vet vi er gode nok til å slå alle. Så. Men her kjenner du på det presset at her skal vi gå for gull, og da... Det var en litt ny sånn opplevelse for meg. Ja. Og det snakket om du sa til Avisa, at det ble spesielt å møte Sparta, og det var jo kanskje også for deg, å møte gamle klubben, og bare var fordi Sparta var fin, kanskje. Så kan man jo pleie på at det kanskje var redd på å gå i feil garderobe. Eller feil utvisningsboks, om det var ja, litt sånn. Ja, eller det var utvisningsboks, så var det ja. Ja, nei faen, det blir spesielt det. Ja. Skulle jo vært der med forrige uke, tror jeg. Ja. Så, men det ble jo avlyst på guttene var syke, så... Ja. Nei, det blir spesielt det. Det var spesielt å spille mot dem her i Stavanger også. Det var jo, de har jo det samme laget som i fjor, så kjenner alle guttene godt, så... Men du vokste liksom... litt fra, jeg bare sånn, du vokste litt fra Sparta på en måte, ikke noe negativt om Sparta, men det bare sånn at du hadde lyst til å, du ville gjøre noe annet, altså du ville på en måte ta et steg videre i Oilers, altså Oilers er jo toppklubb, og det er jo ny arena, litt andre forhold til med trening med formiddagen, gjør vi ikke det, og så det er jo på en måte litt annet opplegg da. Ja. Ja, jeg vil ikke si det, jeg vokste fra Sparta, men at jeg ville utfordre meg selv og prøve å ta nye steg og se om det ville hjelpe eventuelt et annet sted enn i Sparta, så jeg håper at det vil skje da, at jeg vil ta nye steg og bygge som spiller og som menneske. Det er håpen i hvert fall, Og håpe på å gå enda videre og snakke om Sverige og holde på. Ja, det er jo absolutt drømmen. Det må jeg drømme til alt. Ja, nå er det bare å snakke om KL og NL. Det går fort i hyppere, men nei da. Hva er det KL-toget gått for deg, eller? Ja, det er toget jeg har gått for deg. Nei, jeg har det fint her, ja. Og trives bra. Du har vært i Sverige. Ja da. Ja, en fin opplevelse. Ja, jeg er veldig stolt av det jeg har fått. Jeg har vært OL, VM og vært i utlandet og kan føle at jeg har fått mye bra ut av den karrieren min. Og akkurat nå stortrives jeg med hockey hjemme i Norge og trives bra her. Moro at jeg får inn den der lange slampen der. Nei, jeg har det som kommer ikke. Bare få på McDonalds-plakaten i byen her. Han har litt annet å gjøre for at han har fått det, men... Første uke jeg kom, så skulle jeg og dame handle. Brått så ser jeg det ligger i brøddisken her, så det er brød, stavangerbrød. Han lurte seg inn på helgen her også. Det var sånn jeg var her på Nordvartebake, og det var et bilde
på McDonalds-plakaten i hele byen der, liksom. Det er liksom litt sånn der Ole store sønn vender tilbake. Det var vel kanskje litt sånn nå? Ja, jeg har jo... Jeg har ikke noe å si at jeg har trykt Stavanger hardt inn i hjertet mitt. Ja. Jeg trives utrolig bra. Jeg liker folk her, jeg liker eieren, Tore Kristiansen. Jeg har egentlig bare positivt å si om alt som er rundt og med klubben her, så... Og det er vel en grunn til at jeg kom tilbake også, og det er at jeg trives. Og samtidig som jeg har ikke alt for mange år igjen, og jeg har lyst til å fortsette å vinne gull. Og da følte jeg at det rette valget for meg for å kunne gjøre det var Stavanger. Ja. Hvor lenge du har igjen til å spille der? Du er hjemme i Stavanger nå, ikke? Ja, da, nei, jeg føler meg pigg i kroppen og er i fin form, jeg også. Og mastering er vel 42? Ja, nei, så lenge spiller jeg ikke. Så lenge kroppen og humøret mitt, og at jeg har lyst til å være der, ja. At jeg blir mett, liksom, det... Men du er ikke der langt da? Jeg er langt ifra der. Hockeyen er livet mitt, og jeg har lyst til å være med og vinne, jeg har lyst til å krige. Jeg elsker følelsen av å vinne hockeymatcher, og jeg føler at jeg har mange fine år igjen, og fysiske formen er veldig bra. Så lenge jeg klarer å holde meg unna skader, så har jeg ikke noe sluttdato på... Når dere blir kvitt med alt jeg på sikt. men du har jo vunnet mange NM-gull. Du blir jo på en måte ikke mettet i hele tatt, altså. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg blir bare, for meg, jeg har fått mer suge etter mer, egentlig. Jeg har den kuleste opplevelsen du kan som en hockeyspiller er å vinne gullet. Den følelsen av at dommeren blåser i fløyte, alt jeg på sikt, eller klokka, svarer vel. Men den følelsen av det som skjer inni deg da, at du har... Klart, jeg er sammen med 20, jeg kaller det brødre da, som har stått der, tekket skudd for andre. Vi har kastet handsker for å stå opp for kameraten din. Blod, svette, gråte sammen, og du kan stå der på slutten og heve den bøtta. Så gjerne ta sånn 3-4 dagers fest etterpå. Sånn. Det er en følelse som du bare vil ha mer av. Ja, vi står her med Klavestad i Stavanger, andre sesongen i Stavanger, og hvordan er det med oss? Nei, det er kjempegøy det. Jeg trives godt i Stavanger, og vi er en god gruppe her og har fått med meg enda en sarping i år også, så det er gøy det. Ja. Bra poengmessig sesong i fjor også, da er vi en av de beste sesongene vi hadde. Har mye å si at man skiftet beite og prøver noe, har du rett og slett? Ja, selvfølgelig. Man kommer til et nytt miljø, og man må på en måte bevise hva man kan på nytt og sånne ting. Og så fikk muligheter, og så har vi hatt et veldig godt lag her, så det rullet på det. Før jeg kommer og sier at dere serpinger tar en del plass i garderoben, er det sant for det? Ja, det er sant. Vi er ganske høylytt av oss. Ja. Men det er moro at dere er til en tredje serping, dere spiller på samme lag. Det blir jo spesielt det også, er det ikke? Når du spiller en serpinger som er i Stavanger? Jo, det er klart det. Men hockey i Norge er ganske lite, så det er gøy. Man kjenner jo ja, nesten alle på alle lagene, så det blir litt sånn. Men det er veldig kult at det er tre serpinger. Ja. Åpne starte seierne da, det tappte mot Frisk Asker i oktober, den siste tapen de hadde. Hva er det som har skjedd mellom den Asker-kampen og neste oppkampene? Hva skjedde? Nei, det er vanskelig å si. Vi hadde jo som sagt en tøff start, og så brukte vi landslagspausen godt og trente veldig hardt og kom sammen som gruppe og fikk samlet oss igjen, så har det rullet på bra etter det. Er det moro å være, når du sier at det er moro å være i Stavanger, hva er den største forskjellen når du altså være i Sparta og det å komme til Stavanger? Nei, det er at man på en måte blir profesjonell da. Vi trener på formiddagen og får varm lunsj i ishallen og ja, får hele dagen og hvile til og sånn. Så man er alltid forberedt på en måte. Ja. Det er det som er den største forskjellen. Og det er kanskje noe det Sjur sier i Sparta også, at hvis ikke gjør noe med handlingssituasjonen i Sarpsborg, så blir man breddeklubb til slutt. Ja, det der skal ikke jeg legge meg opp i, men det er klart... Det er mye å si, men det er halv... Ja, det er jo litt andre forhold her. Ja. Det er bedre tilrettelagt her. Får du ny halv, så får du mer penger. Mer penger, så kan du frikjøpe spillere fra jobb og så videre. Ja, ikke sant. Ja. Det er jo en del å si. Ja. Ja, da får du lykke til å begynne sesongen, Andreas. Takk for det.